Hei, nå skal jeg vise dere hvordan dere legger til opptaksfunksjonen i PowerPoint. Det man gjør er at man trykker på Fil øverst til venstre. Man går til Alternativer, som er da nederst til venstre etter å ha trykket på Fil. Deretter går du til Tilpass båndet. Her. Og under Tilpass båndet så går vi til Hovedfaner-området, og så huker man av for opptak. Når man har gjort det, trykker man OK. Da vil man få en ny flik øverst i PowerPoint, og her vil du ha funksjonaliteten som man kjenner igjen fra gamle Mix. Tusen takk! Håper dette var nyttig.